Velkommen som MOOC-student på Høgskolen i Østfold. Det å være nettstudent, det skiller seg ut fra å være vanlig campusstudent. Vanligvis når du student på campus, så har du en timeplan å forholde deg til. Det har du ikke på nettbaserte studier. Her hos oss så er alt 100% nettbasert og fleksibelt, men det gir også noen utfordringer. Nemlig at det er veldig lett å utsette ting. Altså utsetter til morgen, utsetter til helgen, utsetter til neste uke og så videre, og etter hvert så har du kommet så langt etter at du kanskje faller av studiet. Så min klare anbefaling til deg er at nå i starten av studiet så lager du deg en plan for når du har tenkt å studere dette studiet. Normert tid på 15 studiepoeng på Høgskolen i Østfold, det er 20 timer per uke. Og da er det nok mange som sier, 20 timer per uke, og det var mye. Gjennomsnittet vårt studerer riktignok ikke så mye. Gjennomsnittet vårt på denne type studier studerer typen 8-10 timer i uka. Så nå vil jeg at du finner fram en kalender, og så setter du av tid på døgnet til hvilken dag, til hvilken tid har du tenkt å studere i dette studiet. Og jeg anbefaler deg å i hvert fall ha studieøkter på 2-3 timer når du først setter i gang. Så sett opp en kalender, plasser nå minst 8 timer, eller det antall timer som du tror du skal studere, inn på den ukeskalenderen. Og kopier den gjerne ut over alle ukene i semesteret, slik at du setter opp mentalt for deg når på uka du har tenkt å studere.